Selv om Jesus vant seieren på Golgata, over død, sykdom og synd, en gang for alle, er det ikke dermed slik at vi seirer over dette en gang for alle? Nei, seier over synd må vi vinne hver dag, og dette er en stadig kamp som vi må stå i så lenge vi er her på denne jorda. For å leve et seirende liv, da må vi leve i en overgivelse til Jesus, dag for dag og øyeblikk til øyeblikk. Gjennom dette, da kan vi leve et seirende liv. Men dette livet krever fokus. Det er ikke et liv som vi kan være sløve i. Nei, her trengs det vilje og mot til å gjøre det som står i Guds ord, for å holde oss på den seirende veien i livet. Å leve et seirende liv med Jesus, det er vidunderlig. Han vil alltid være med, uansett hva du møter. Når fokuset er på Jesus, så betyr det ikke noe hva vi møter. Vi kan leve et seirende liv allikevel, selv når vanskelighetene kommer. Det er da vi kan se og oppleve at Gud er med oss. Og Gud sender oss mange ganger gjennom vanskelige ting, for å lære oss og for å prøve oss hvor mye vi stoler på han. Eller han prøver oss om hvordan vi vil reagere. Men uansett hva som skjer, vi må alltid la Guds fred vokse i våre hjerter. Vi skal leve et hellig liv for Gud, som det står. Vi behøver ikke være redd når vi er Guds barn og står overfor kriser og farer, uansett hva som møter oss. Men det å være advart på forhånd er å være bevæpnet på forhånd. Ikke sitt med frykt i hjertet ditt. For i Guds ord så står det i Romerne 8:37. Men i alt dette vinner vi mer enn seier ved han som elsket oss. Det er altså ikke bare det at han har sørget for at vi skal seire over alt som møter oss, men vi skal vinne mer enn seier. Dette er et løfte. Og dette løftet kommer fra den høyeste myndighet, både i himmelen og på jorda. Så lenge vi holder oss til Jesus, så vil han holde seg til oss. Og som det står, jeg vil ingenlunde slippe deg, og ingenlunde forlate deg. Men la oss ikke søke velsignelsen og det han kan gi oss. La oss søke han først, så vil det andre komme. Så lenge du er villig til at Jesus holder deg, så vil han bevare deg. Men dette er også en fri vilje for oss. Holder vi oss nær til han, så vil han holde seg nær til oss. Sett din lit til Herren og gjør godt, så skal du få bo i landet, og du skal få det du trenger til. Det står i Salme 37:3. Vi skal være seirende kristne, som er kampklare til det vi møter. Og det er mange kristne i dag som ikke lever i seier, men i nederlag. Og så vil du kanskje si, du vet vel ikke hvilke vanskeligheter som jeg har, og hvilke vanskelige mennesker som jeg må leve med hver dag, og de jeg har på jobben, og så videre. Men vi må slutte å se på alt vi har rundt oss,
og slutte å se på problemene og vanskelighetene. Vi må fokusere på Jesus. Han vil hjelpe deg til å vinne seier over alle ting, dersom du lar han hjelpe deg. Det finnes ingen frihet ifra fristelser. Nei, fristelser vil vi alltid ha, så lenge vi er her på denne jorda. Men vi har en som kan lede oss gjennom fristelsene, uten at vi skal falle. Selv om du tar imot Jesus i ditt hjerte og blir en kristen, så har ikke djevelen blitt en kristen. Han vil alltid prøve å lure mennesker, og vi må ikke la han lure oss. Det er bare én som har levd uavbrutt, seirende liv, og det er Jesus. Bibelen forteller at han ble frista i alt, og uten synd, står det. Ikke engang han ble spart for fristelser. Så hvorfor skulle vi bli spart for de? Men djevelen, han vil alltid prøve å friste oss, og han kjenner alle dine svakeste punkt. Og det er her han prøver seg. Han gidder ikke prøve seg på å friste deg på de punkta som du er sterk. Nei. Han kjenner ikke bare dine svakeste punkt, men han kjenner også dine svakeste øyeblikk. Og han angriper alltid mest i din svakeste tilstand. Som for eksempel når du er lei deg, eller du er såra. Fordi han vil gjøre alt som er i hans makt for å dra deg ned. Why should my heart be lonely and long for heaven at home, when Jesus is my portion, a constant friend is he. His eye is on the sparrow, and I know that he watches me. His eye is on the sparrow, and I know that he watches me. I sing because I'm happy. I sing because I am free. His eye is on the sparrow, and I know that he watches me. So whenever I'm tempted, selv Elia, som du kan lese om i Første kongebok 18:20, han fikk kjenne på fristelsene ifra djevelen. Og etter at Gud hadde demonstrert sin makt på Karmels berg og sendt en ild ned fra himmelen som fortærte alt som lå på alteret, midt foran øyene på både folk og disse Baals-profetene, som det står. Etter dette så gikk djevelen til angrep på Elia, da han var trøtt og utkjørt. Elia var et menneske som oss, men djevelen fikk han til å bli motløs. Han ønska bare å dø. Så han ba Gud om å få lov til å dø etterpå.
Så fort kan vi mennesker glemme Gud og hans kraft. Og selv Elias som så Guds kraft og ild som kom fra himmelen og fortærte alt som lå på alteret, så glemte han fort det. Men det som Elias trengte, det var en god natts søvn. Og det fikk han. Det trenger vi også, når vi føler at alt går imot. Så ikke la oss bli overrasket over at Satan frister oss. Men la oss heller være klar til å stå i disse fristelsene. Det å leve et seirende liv, det å gripe troens skjold, som er noe av Guds full rustning. Da kan du slokke alle den ondes piler, uansett, under alle forhold. Men alle mennesker synder. Det er bare én som er uten synd. Men dersom vi skulle falle i synd, må vi bekjenne synden for Gud, og vi må vende oss bort ifra den. Og dersom vi føler at vi synker, så vil Gud være vår redning. Se for deg skip på havet. Om de er store eller små, så må de ha redningsbåter med seg. De har jo ikke til hensikt å gå på grunn og synke. Nei, men dersom de skulle synke, så har de livbåter som menneskene kan gå opp i. For oss så er Jesus livbåten. Og han vil være der dersom du føler at du synker. Han er din livs redning. Men du må sørge for å gå til din livbåt når du er i ferd med å forlise. Djevelen, han vil alltid komme med anklager til deg når du er i ferd med å synke. Men du må ikke høre på han. Han vil alltid si til deg at det er din feil og så videre. Jesus, han tilgir oss våre synder dersom vi bekjenner de for han. Og for å leve et liv seirende må vi ha 100% tillit til Gud, at han vil hjelpe oss gjennom uansett prøvelser. Jo nærmere vi kommer Gud, desto mer ønsker Satan å ødelegge for oss. Jo mer åndelig dyp du er på, jo mer prøver han å vippe deg av pinnen. Dette fordi at å ha mer åndelig innflytelse, det er mer farlig for djevelen. Og de kristne som lever der, er mer farlig for han. Vi må vandre i dette livet i ydmykhet, ikke være overmodig og skrytende. Vern om din tro, fordi det seirende livet er sikra ved tro. Og det blir bevart kun med en fast trosstilling. Dersom vi faller, vil Satan alltid prøve å overbevise deg om at det er ikke noe som heder et seirende liv. Djevelen prøver også å overbevise mange om at de ikke er riktig frelst, og at de ikke er riktig åndsdøpt, og at de ikke har fått noe kall fra Gud, og så videre. Men ikke la djevelen vinne seier med dette. Pass på at han ikke har fått sådd inn noe tvil i ditt sinn. Tvilen, den kommer ikke fra Gud, men fra djevelen. Og nederlag kommer heller ikke fra Gud,
ikke noe negativt kommer fra Gud. For at vi skal leve et seirende liv, må vi ha tro og 100% tillit til Gud. Når du tror på han og hans løfter, da kan du si: alle ting tjener den til gode som elsker Gud. Da betyr det ikke noe, det som møter oss av vanskeligheter, fordi det vil tjene oss til det gode, uansett om vi kan se det da eller ikke. Gud har alltid en hensikt med det som møter oss. Og han vil snu dette til det gode for oss, dersom vårt liv er overgitt fullstendig i hans hender. I know that he watches me. Mennesker som lever et seirende liv er de mest lykkelige menneskene av alle. De strømmer over av glede. Vi kristne, vi burde være de mest lykkelige menneskene i hele verden. Det er trist å se kristne mennesker som er nedtrykt og som er mismodige. Det behøver ikke være slik, fordi gleden i Herren, den er vår styrke. Og som dagen din er, slik skal din styrke være, står det. Du trenger ikke være bekymret for det som ligger foran. Ikke bekymre deg for morgendagen, fordi den er ikke kommet enda. Ta en dag av gangen. Gud vil ikke svikte deg, så lenge du holder deg til han. Gud er den samme for alle som tror på han. Og jeg vet at Gud ikke svikter. Det har jeg erfart mange, mange ganger. Og så lenge du tror på den samme Gud, den allmektige i himmelens og jordens skaper, så kan du være trygg. Han svikter ikke. Det er mange ting i dag som er utrygt. Det er mye utrygghet i samfunnet, og mange går konkurs. Ja, til og med kirker og menigheter er på konkursens rand. Men når du stoler 100% på Gud, og den forsikringen han gir til sine barn, som tror og stoler på han, da kan du være trygg. Gud, han går aldri konkurs. Dersom Jesus kommer først i livet ditt, vil du aldri mangle det du trenger for å leve. Og dersom Jesus hadde kommet først for både mange kirker og menigheter, da hadde de heller ikke hatt noen problemer med det de trengte. Men problemet i dag er dessverre at mange, både mennesker og menigheter, de har ikke skjønt hva det vil si å sette Jesus foran alt. Det er derfor det går så galt for mange. Dersom du har fullstendig tillit til Gud, trenger du ikke å ha nederlag. Du trenger ikke bekymre deg for noe i livet ditt.
Du kan bare hvile i tro at han vil ta seg av deg. Og det har han lovt til alle hans barn som setter sin lit til han. Dersom du ikke opplever et seirende og lykkelig kristenliv, kan en av årsakene være at du utøver for lite kjærlighet til andre mennesker. Kjærlighet, det er noe vi gjør. Det er noe vi utfører til andre mennesker. Og spesielt de som er i nød, er en vesentlig del i det å få et lykkelig kristenliv. I ordspråkene så står det noen radikale ord om det å gi. Den som lukker sitt øre for den fattiges skrik, han skal selv rope, men ikke få svar. Den som har et godt hjerte, blir velsignet, fordi han ga den fattige av sitt brød. Den som forbarmer seg over den fattige, låner til Herren, og Herren skal gjengjelde ham hans velgjerninger. Den som gir til den fattige, skal ikke lide nød, men den som lukker sin øyne, får mange forbannelser. Det er farlig å lukke sine øyne for de fattige. Den som undertrykker en arming, håner hans skaper, men den som har medynk med den fattige, han ærer skaperen. Så husk at en viktig nøkkel her i livet, det er å gi til de fattige, som jeg akkurat har lest. Denne nøkkelen vil kunne forandre hele ditt liv. Dette er en vesentlig del av det livet som kristen. Det å dele med andre. Jeg tror at flere mennesker hadde gjort dette dersom de hadde skjønt hvilke velsignelser som kommer av det å hjelpe andre som lider. Dette er noe som vi blir prøvd på her i livet. Om vi er villige til å hjelpe de som trenger det mest. Jeg vil komme med en påstand helt til slutt. For at du skal oppnå det å leve et godt og seirende liv, da er nøkkelen å hjelpe andre med et fokus mer enn det fokuset du har på deg selv. Tenk gjennom livet ditt. Husk å velge rett. Takk for at du ser på. Dersom du ser dette programmet på TV, på Gospel Channel nå, så kan du gå inn på YouTube på internett etterpå og se flere programmer hvis du vil. Jeg legger ut alle programmene på min kanal på YouTube etter at de er sendt på Gospel Channel. Og du kan finne min kanal hvis du søker på John Harald Tollnes. Og trykk gjerne på abonner-knappen, så vil du få beskjed om nye programmer. Det koster ingenting å abonnere på en YouTube-kanal. Og dersom du ser dette programmet på YouTube eller på Facebook, så setter jeg stor pris på om du er med og deler dette til andre mennesker. Og om du vil abonnere på kanalen. Dersom du er med og deler programmene, så flere kan se og høre, så er du med på å spre evangeliet til mennesker som trenger å høre dette i denne tida. Og når vi deler Guds ord med andre mennesker, så vil vi alltid bli velsignet tilbake. Fordi det er dette Gud ønsker at vi skal gjøre. Så Gud velsigne deg videre i livet, og det du står i. Husk valget vi tar. Det er helt avgjørende for det som ligger foran. And when my feeble life is old.